Men nå tek Nadia Hasnaoui imot i luftestudio ved operan. Riktig god kveld og hjertelig velkommen til operan i Oslo. På Yr i dag var det meldt sol, men nå er det litt regn i luften. Og i sommeråpent i kveld så skal vi snakke om været, blant annet. Og det med far og sønn Gislefoss, som vi hørte. Store deler av Norge har i siste tiden vært rammet av flom, og vi er nå mer opptatt av været enn noen gang. Så velkommen skal dere være, mine herrer, Christian og Kristen Gislefoss. Vi har jo sett dramatiske bilder av hvordan flommen har herjet, men dere er liksom ikke helt villige til å kalle det for ekstremvær, Christian? Nei, det stemmer det. Altså, det var jo ikke, altså, det kom jo ganske mye nedbør, faktisk, så sånn i ettertid. Kanskje vi burde ha sendt ut et ekstremværvarsel, men så er det jo også de mengdene hadde de kommet på Vestlandet, da ville det ikke vært ekstremvær. Vestlandet er litt mer mottagelig for nedbør enn indre deler av Østlandet. Rett og slett på grunn av fjellene, og det er flatt på indre Østlandet, og det gjør sitt at det blir store ødeleggelser som vi har sett i ettertid. Men er det sånn at er det egentlig litt normalt at med 5 års mellomrom, 20 års mellomrom, så skal det være alt det på sist, så må vi regne med at dette skjer? Nei, altså, normalt er det jo ikke at det kommer så mye nedbør, men det var noen lavtrykk som kom inn Skagerrak og rett og slett ga fra seg veldig mye nedbør, og i tillegg hadde vi snøsmelting i fjellet som bidro til sitt, og vannstanden økte veldig i blant annet Glomma og Vorma. Mm. Kristen, du har sagt at disse herringene som vi har sett, ikke sant, som ødelegger hus og alt, det er ikke bare været sin skyld. Hva legger du i det? Nei, så veldig mange, når de lager nye boligområder, så høger de ned absolutt alt av vegetasjon. Så det er ikke noe rotfest igjen i grunnen, og når den blir gjennomvåd, og det kommer enda mer vann som begynner å grave ut i dette her, så glider det veldig lett ut. Så det burde være strengere med hvor vi får lov til å bygge, det er det du sier? Ja, så kommunene må være veldig bevisst på hvor de legger bebyggelsen. Altså, du bygger mye mer på ekstrem plass i dag enn det du gjorde tidligere. Og du sparer langt færre trær i dag enn det du gjorde tidligere. Mm. Når jeg først har dere her, begge to, vi må jo ta for oss dette. Du begynte på Meteorologisk institutt i 1980. Det var det året du ble født, Christian. Stemmer. Hva synes du om at han har gått i fars fotspor, da? Nei, det er jo veldig hyggelig det. Ja. Men jeg har ikke påvirket han sånn sett. Ja, hva vil det si? Vi snakket dere ikke mye om vær ved middagsbordet hjemme da du var liten? Nei, jeg vil ikke si det. Altså, vi begge er interessert i fotball, og jeg er strålende fornøyd. Brann vant 2-0 i kveld over Odd. Du holder med Brann, ja? Jeg er Brann-fan. Og du da? Jeg holder med litt så forskjellig. Jeg ser hvem som vinner. Og du holder med vinneren? Heia den som vinner. Bare ikke Brann. Ok, men ikke Brann. Så der har dere litt å snakke om. Men dere snakket ikke så mye om været? Nei, faktisk ikke. Nei. Men hvordan synes du han klarte seg? Du hadde jo din debut som statsmeteorolog på skjermen i april, var det det? Stemmer det. Ja, hvordan synes du han klarte seg? Nei, det gikk jo veldig greit det. Jeg var noe heldig og fikk se det på en tv-skjerm, så ja. Nei, det gikk bra. Ja, og du var ikke noe nervøs? Nei, altså ikke før jeg kom ned i studio, men jeg kom ned i studio. Altså det var faktisk opptak min første, for det var på en lørdag, så da går været i opptak. Så nå vet alle det. Ja, nå vet alle det. Men da ble det, jeg måtte ha noen opptak altså, ja. Det måtte til. Så ja, det til, ja. Satt ikke på første forsøk. Men da du debuterte på skjermen, det var i 1990, det var direkte sending, var det ikke det? Det var direkte sending, men jeg var litt heldigere, for den tiden så brukte vi ikke nåværende systemet, så da satt vi på siden av programlederen, og så var det sånn stillbilde som de viste. Litt kjedeligere værmelding. Ja, betydelig kjedeligere. Kjedeligere og litt enklere, men vi har vært i arkivene og funnet frem til første gang Kristen Gislefoss meldte været. Og vi kan presentere en ny meteorolog her i fjernsynsstudio i kveld. Han heter Kristen Gislefoss. Og vær så god, nå må du fortelle oss hva slags vær vi har i vente. Ja, takk for det. Ja, i dag har også det fine sommervær fortsatt her i Sør-Norge. Med ganske høye temperaturer, flere steder godt over 20 grader. Temperaturen i morgen viser at det blir litt kjøligere på Svalbard, og det samme i Nord-Norge. I resten av landet stort sett uforandret temperaturer. Ja, han klarer seg bra, Christian. Ja, jeg vil jo si det, men man så jo ikke så mye til han da. Nei, men allikevel så ble du et kjent fjes for det norske folk. Hvordan har du merket det? All den oppmerksomheten du fikk, var du forberedt på det?
Ja, jeg var for så vidt litt forberedt på det, og utifra det aktuelle oppdraget eller sendingen der, så var det faktisk på ettermiddagen vi gjorde sendingen, og så skulle jeg på nattevakt på instituttet, og når jeg kom på nattevakt så stod Dagbladet på yttersiden av døra og stod imot meg. Var det litt stas, eller? Nei, det var ikke så mye å gjøre, du får bare invitere dem med opp, og så kunne vi ta en liten prat. Ja. Men er det sånn at dere får telefoner til alle døgnets tider om hva slags vær blir det i morgen, og... Nei, jeg har skaffet meg hemmelig nummer, så det, det, ja. Så det slipper jeg heldigvis. Du er føre var? Ja, jeg er det. Men det har jo vært, liksom, værmeldere er veldig lett å parodiere. Hvordan synes du det er å bli parodiert av Knut Lystad, for eksempel? Ja, det heter jo at det er ære å bli parodert, men til Knut Lystad og Kleine så er han veldig dårlig til å ta dialekten min. Ok. Så hvis du hører på han når han skal parodere dialekten min, så havner han i Stavanger. Ok. Så det er ikke så god parodi. Nei. Du, når vi nå har sommeråpent her ute på operan, så er vi fryktelig opptatt av været. Kan dere si noe om den neste uka? Kommer det til å regne her, eller har dere tatt med en sånn grafisk kurve? Ja. Ja. Hva slags vær er det? Nei, altså, det viser faktisk 50 mulige løsninger for hvor mye nedbør det kan komme i Oslo de neste 10 dagene. Så hvordan vil du da vurdere og melde ut fra den grafen der? Altså, det man kan se er den svarte linjen som er litt vanskelig å se her. Det er cirka gjennomsnittet av de 50. Ja, men og hvor mye regn blir det? Nei, det blir ikke så veldig mye. Det blir ingen sånne ekstremverdier, heldigvis. Men så klart kommer det en kraftig byge, så fikk vi 20 millimeter på 45 minutter her for ikke så alt for mange dager siden. Og det var det ingen av modellene som hadde. Nei. Så været er forutsigbart, dessverre. Har du fått mye kjeft opp gjennom årene? Nei, jeg går ikke med kjeft, men etter at yr.no ble lansert, som er en veldig god nettside med god informasjon, så er det av og til noen som blir litt frustrerte når yr melder sol og så regner der. Det gjorde de i dag, blant annet. Det var en knallsol på yr.no. Ja, men ja. Det som er veldig lurt i de tilfellene der når du skal bruke yr, det er også å få med deg teksten som meteorologen har skrevet. For er det avviget mellom grafikken og teksten, så vil jeg anbefale å bruke teksten, for meteorologen har vurdert mange andre muligheter og løsninger. Det var godt tips. Helt kort til slutt, Kristian, hvordan blir været i Norge neste uke? Altså, det ser ut som Nord-Norge stikker av med det beste været. Det blir opphold og en god del sol der oppe, mens her i sør så blir det variabelt med lavtryksaktivitet, som da gir enkelte dager med mye pent vær og noen dager med nedbør. Ok, varierende. Takk skal dere ha for at dere kom til sommeråpet. Takk for det. Takk for det. Da sier jeg takk for denne uken. Ha en fantastisk helg, så ses vi på mandag. Ingen hører til deg mer enn du. Om du er her eller reist, du er rørt ved min grunn. Gro deg fast på min bunn, og alt er på grunn av